God fredag. Fredag. Herlig. Herlig. Ja. Nye platter. Mm. Frankrikes metal eksport nummer 1 ja. Er ute med ny platte. Er det noe bra? Ja, det er bra. En av, et av verdens beste liveband, hvis du liker å se sånn dritimponerende metal, Gojira. De kan spille disse guttene her. Ja, de kan virkelig spille. Såpass at du skjønner ikke alltid helt hvordan de får det til. Nå mer melodisk og enda mer miljøbevisst enn tidligere. Bra. Mm. Vi har noe som smeller hardere enn krutt. Ja, Necromanteon. Dette er tøft. Ja, dette er noen, et band må til enhver tid være verdens beste trashband. Mm. Og akkurat nå så er det Necromanteon. Ja, dette her var helt sinnssykt fett. Ja. Gamle skolen, disse her viser fingeren til alt som er moderne innenfor metal. Mm. Og gjør det på måten som Slayer og Sepultura kanskje ville gjort det. Ja, med stort hell. Mm. Hvis de får det til fremdeles da. Men Necromanteon gjør jo det. Ja, de gjør det sånn som de gjorde det da de fikk til. Ja, det finnes bare en skole. Ikke sant? Det, det er den samme skolen vi har prøvd å sette fyr på siden vi var små. Og det er den skolen der. Ikke sant? Veldig bra, Necromanteon. Veldig bra. Mm. Terningkast 6 i Aftenposten i dag. Asbjørn Slettmark har rullet. Alt annet ville overrasket meg. Ikke sant? Brand Faithful, ja, jo. Før vi kommer til det. Jakob, det som jeg først og fremst legger meg til er jo alt det vi ikke har. Ja, alt det vi ikke har. Ja, det legger ikke dere meg til, for dere kan jo bestille på nett. Ja, og der er det. For oss er det et stort savn at, at leveranser av den siste plata til Girl in Red. Mm. Den siste plata til, eller den debutskiva til Rural Tapes, ja. Arne Kjeldstuen Mathisen, kjent fra No Ones og Heroes and Zeros. En fantastisk plate som jeg har gledet oss skikkelig til å presentere. Han satt og gledet seg. Jeg gleder meg, har mailet med Arne hele uka, har FedEx som har rotet bort ting, og, men den ikke her, og vi får ikke gjort noe med det. Nei. Det veldig mye sånn som sendes rundt omkring. Bestill den på bydiplot.no. Mm. Da får den på tidlig neste uke. Det sant. Du får beskjed med en gang. Og hva mer vi ikke har, Jakob? Uff, det jo... Åh, gode det Gud. Du kan gå inn på nettsiden. Teenage Fanclub. Jeg hadde tenkt å feire 1. mai med Teenage Fanclub, ja. Det får jeg ikke gjort, men greit. Teenage Fanclub jo sånn band som både du og jeg elsker. Ja, ja alle som jobber i platebutikk elsker Teenage Fanclub, og sånn har det alltid vært, og sånn vil det alltid være. Alle som jobber i platebutikk elsker ikke nødvendigvis den nye plata til Marianne Faithful, men mange av oss gjør det. Mange av oss gjør det. Dette jo en veldig spesiell utgivelse, der hun tar for seg de store britiske romantiske poetene fra 1800-tallets lyrikk, sammen med Warren Ellis, som har stått for arrangementer og hentet inn litt venner og kjente til å spille her. Ja, vi snakket om forrige uke hvem man ringer. Warren Ellis ringer jo naturlig nok Head, Nick Cave og Brian Eno, og de sier jo ja, det kan vi godt gjøre. Innspillingen var ikke udramatisk, eller selve innspillingen var kanskje det, men midt i innspillingen så ble jo Marianne Faithful som kjent sjuk, og mens britiske aviser satt og flittig skrev lange nekrologer over geniet Marianne Faithful, hun også et musikalsk geni, må ikke glemme, så var Marianne Faithful på et sted som hun beskrev som a very dark place, probably death. Mm. Men hun kom tilbake ja, og fortsatte å lage plate. Det jo noe veldig intenst i denne deklameringen som hun... Ja, hun høres ut som hun er født til å gjøre det. Virkelig, det, altså. Stephen Fry også har den... At du tenker at han er født til å gjøre det greiene der. Men han er født også. Naturlig tilnærming til materialet. Og materialet er 1800-tallets beste britiske poesi. Med dramatikk. Petter Vettere har varslet at dette er hans aller siste platte. Han har gitt ut noe sånt som 19 totalt gjennom en lang karriere, og blitt et av norsk jazzmusikks aller største navn. På grunn av at det har blitt så vanskelig å leve av å lage musikk, så synes han rett og slett at det har blitt meningsløst å spille inn noe musikk overhovedet. Tidligere så kunne man selge platter og leve av det. Nå er man avhengig av støtteordninger og... Og han synes rett og slett ikke dette her var noe kult lenger. Så han gikk, men han gikk da hen, flyttet til Paris, gikk hen og lagde et av sine karrierebeste album i min bok. Vanvittig vakker
balladeplatte, der han har rett og slett komponert 8 ballader, litt sånn i stil med, hva skal jeg si, The Great American Songbook kommer jo, jo nærliggende å trekke fram. Fått med seg basslegenden Victor Nyberg fra Sverige, og Fred Nadin, fransk pianist, og trommeslageren Francisco Gignilio fra Italia. Ja. Så er det en sånn veldig fin, det var jo du som oppdaget, det jo en liten sånn historie. Ja, det en fotonovelle. Ja? Mens du åpner det, så må jeg si at det var veldig rart, for jeg har jo en rekke kommentarer og ting som jeg skrev når jeg hørte om plata, og ordene meningsløst og ikke vært brye, det var hvertfall ikke blant de. Nei. For jeg synes denne her, og det er ikke lett å gi meg en såpass vennlig jazzplate og tro at det ender godt, det ender godt her på baksiden av coveret. Victor Nyberg, svensk. Victor Nyberg. Ja, plata er verdt å høre, bare for å høre på han. Ja, virkelig flott altså. Og så Petter Vettre, vi tror at du har et langt liv foran deg som plateartist på vinylformatet, for dette her vil jo treffe, går rett hjem hos svært mange av Big Dippers jazzkjøpende kunder. Denne her, når butikken må åpne igjen, så vil denne her bli å høre på vårt fineste anlegg, vårt nest fineste anlegg, og et helt vanlig stereoanlegg. Og det kommer til å låte bra uansett. Vi gjør det, ja. Siste plate til Petter Vettre, ja særlig. Ja særlig. Ja. Andre plate til Benedikt. Og garantert ikke den siste, i hvert fall om vi får det som vi vil, for dette var skikkelig bra. Ordentlig, ordentlig bra. Vel, hvis ikke dere har begynt å smi spillmannspriser til popsjangeren enda, for dere tenker at, ja, kanskje ikke får bruk for den, dere får bruk for den, og vil bli overrasket hvis ikke Benedikt blir nominert. Dette er folk ifra... De er hele 9 personer. Ja, og de kommer fra Oslo og Surnadal. Mm. Jeg har vært i Surnadal, der er det smellvakkert, dere. Ja. Og Hans Olav Settem, vokaltalentet på den platten her, og vennene hans der, de har øvd siden de var veldig små. Jeg tror ikke de hadde Guitar Hero, og Nei. Derfor så spilte de på instrumentene sine, og blitt fryktelig gode. Det noe sånn rutinert over platta her, og inspirert av ting som Elliot Smith og Vashti Bunyan. Og du sa jo her i stad, da vi snakket om denne platta, at dette liker jeg bedre enn mange av de senere tingene til Sufjan Stevens. Ja, definitivt. Og Sufjan Stevens er jo kanskje også noe vi må trekke fram her, da, med andre ord. Ja. Det er jo det landskapet. Sufjan Stevens og James Blake har aldri helt treffet meg. Dette treffer. Hvis du trenger en knag å henge det på, så er det en kjent figur her også som heter Simon Mittlid, som jeg har snakket om tidligere, som er med i denne gruppa. Veldig, veldig bra. Veldig bra, Bendik. Royal Blood. Royal Blood prøver å lage Seven Nation Army hver gang de lager låt. Det er vel det eneste de har gjort, er det ikke det? Ja, de prøver på det og fortsetter. Versjoner rundt Seven Nation Army. Versjoner rundt det, og de lykkes sånn passe hele tiden. Det er jo ganske imponerende. Det er liksom det de jobber med. Populært liveband, da. Ja, og det skjønner jeg. Det er meddrivende. Det er medhårs, meddrivende, og rett i fletta hvis du skal ha din dose med bass. Nei, gitar og trommer er det vel? Gitar og trommer, ja. Rett i øret. Ikke sant? Ja. Bass og trommer, da må det gå til Mormons, som kommer senere kanskje i år. Ja, det får vi ha endelig håpet. James Welburn, nå har vi ikke... Vi har ikke sånn veldig peiling på James Welburn, må vi innrømme. Nei, ikke så peiling på nasjonalitet, men vi vet litt hva han er inspirert av. Ja, vi vet også hvem han har med seg på denne platten her, som er navn som burde klinge veldig kjent for våre kunder, som er Thomas Jermir. Også kjent fra en viss gruppe som heter Motorcycle på trommer. Hilde Marie Holsen. Så dette er den 50. utgivelsen på Erik Skodvins Miasma-label. Nei, ja, er det det? Det er det. 50. utgivelsen. Hey. Vi gratulerer Erik Skodvin og Miasma. Dette er mørk rock møter mørk elektronisk musikk, ja. Tenker jeg. Ikke sant? Einstürzte Neubauten er en åpenbar inspirasjon. Tøft var det. Tøft. Vi er på liksom kunst... Det er mye kunstmusikk denne uka her. Kunst. Dette her er jo en, rett og slett en dønnevakker singer-songwriter-platte fra engelske Birdie, som har holdt på i snart over 10 år. Jeg har gitt ut platter i denne sjangeren her. Veldig sånn innsmigrende og pen folk-slash... Den sjangeren hvor Laura Marling for meg er... sjefen, og London Grammar er innom. Ja, for det er litt sånn krispe produksjonsverdier i det her, som gjør at det låter bra på radioen og på Spotify, og sikkert også på LP. Men helhjertet singer-songwriter i bånd. En helhjertet kunstbevisst elektronikartist skal vi nå møte. Tidligere platebutikkansatt,
Yoshinori Hayashi. Mm. Han, da lager sånn man alltid, kan det gå. Ja, sånn kan det gå. Endte opp på Smalltown, norske Smalltown Supersound med coverdesign av Kim Hjortøy. Mm. Og lager intelligent... intelligent tekno, er det lov å kalle det noe det? Ja, ikke til... ikke til altså, nå mener jeg at... bebreidelse for uintelligent tekno, det er også bra. Jeg trodde tekno skulle være litt uintelligent, men uansett... Dette er som en reise mellom, gjennom liksom, den dansbare elektronikans siste år. Mm. Alle elementene. Lenge siden vi har vært på rave, Andreas. Veldig lenge siden vi har vært på rave, og veldig flott plate dette her. Dawn Richard. Dette her... Unner at jeg ikke kjent noe til. Men vi kjøper litt inn plater fra plateselskapet Merge på autopilot, for der er jo alltid noe bra. Ja. Det har vært og heldigvis også noe overraskende. Heldigvis også noe overraskende. Dette her er jo musikk som... hva skal vi si? Elektronisk R&B. Elektronisk R&B. Ja. Ingen skjeggete singer-songwritere i sikte. Nei. Hørtes veldig bra ut her. Ja, ja. Ja. Flott stemme på. Du kommer veldig langt med å ha et kjempetalent og en umotståelig stemme. Vi skal til Nigeria. Fra det landet har det kommet veldig mye bra musikk gjennom, kanskje spesielt forbinder vi det med 70-80-tallet, selvfølgelig med Fela Kuti i spissen. Burna Boy er i dag Nigerias største artist og gjør suksess utover, langt utover landegrensene. Når han lager plate så får han med seg Yosu Ndour, som det var veldig kult å høre igjen. Mm. Naughty Boy Nature og Chris Martin og Stormzy. Så dette er musikk i, litt som i skjæringspunktet mellom reggaeton og R&B og kanskje ikke så mye hiphop, men litt pop kanskje. Ja. Mm. Det var Salmefestivaler, jeg tenkte han skulle gjerne sett ja, på en scene. Absolutt. Ja, ja. Luke Haynes nytes kanskje ikke best på en scene, men nytes i bokform og i plateform. Ja, og nytes også av folk som Peter Buck og sånne ting, liksom. Burna Boy ringer jo Naughty Boy Nature som dor. Luke Haynes ringer Peter Buck og sier, kan du sende meg en låt, så skal jeg synge noe kult oppå, sier Peter Buck. Det har jeg kjempelyst til. Det, det skjedde på hele den forrige plata, og også her. Ikke sant? Han er jo, du hører at han har skrevet den morsomste musikkspalten de hadde i Record Collector på plata Setting the Dogs on the Post, punk postman. Luke Haynes fra Auteurs, der altså. Skal du si det? Veckans Vedder. Eddie Vedder, ute med ny musikk. Betyr det at det kommer et album da? Det kan bety det, ja. Det kan også bety at det ikke gjør det. Jeg tror det er en single til inntekt for noen ting, som Lise Myhre har tegnet cover på. Hæ? Nei, det er ikke Lise Myhre som har tegnet cover på den. Det er ikke sant. Men det kunne vært. Det kunne vært. Eddie Vedder på låta Matter of Time, så er han i sånn piano, litt sånn, nesten litt sånn Springsteen-aktig modus. Ja, ja. Men ikke Roy Bittan-piano, det høres jo som Eddie Vedder spiller piano. Ja, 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 ja. Fin låt. Fin stemme, og Glenn Hansard, korer Glenn Hansard, er jo stjerne selv. Jeg likte å si det best, Cat Stevens-aktige låta Say Hi. Ja. Det var Veckans Vedder. Det var Veckans Vedder. Nå mer kunst. Mer kunst. Nå skal vi til Carl Stone. Det skal vi. Sample-pioner, aktiv på, eller gjorde mye av greiene som han er mest kjent for på 70-80-tallet. Da han var en sånn tidlig bruker av alt fra Apple-computere til å spleise studiobånd for å oppnå de effektene han ønsket. Og i dag så har han blitt en voksen mann, men lager kanskje egentlig råere musikk nå, som er veldig sånn perkussiv og litt sånn, nesten litt sånn streng. Det er sånn tidligere har gjort mye som er mer sånn ambient-aktig da. Så dette er noe å sjekke ut for hodene der ute. Det rister godt. Det var gøy. Og så er vi på Sub-Pop, Yatsin. Yatsin, og vi er fremdeles i kunstens verden, Andreas. Yatsin er jo egentlig en billedkunstner, gjort stor karriere som det. Han heter Nicholas Galanin. Yatsin er artistnavnet hans. Han har jobbet med figurativ kunst og illustrasjoner. Og dette, hans elektrosoul-plate. Ja. En elektrosoul-plate med budskap. Vi snakker, og for meg, liksom, hva heter det? TV on the radio? TV on the radio. Møter James Blake. Julia Stone har laget en plate på egenhånd uten Angus. Gratulerer. Gratulerer. Og
vel ikke milevis unna det uttrykket som hun gjør sammen med Angus, men kanskje litt mer poppete, kanskje? Ja, både poppete på Talking Heads-måten og på Billie Eilish-måten. Men hun har jo en veldig, veldig særegen stemme, som er, hva skal man si, søt på en måte. Ikke sånn helt diabetes-søt, men litt søt, quirky stemme. Variert og... Han sa Matt Berninger på en låt. Ja. Dessuten. Ja, god idé. Her har vi noe. Marty Friedman, dere. Ja, dere vet, han ifra... Megadeth. Ja. Og vanligvis når folk gir ut plater med utelukkende coverlåter, så ser vi, oi, ja, hvilken glede vi oss til å gjøre, men her var det ikke mye vi kjente igjen. Nei. Det er fordi at Andreas og særlig jeg, vi er dårlige på J-pop. Marty Friedman er helt rå på J-pop. Det er et J-pop shredding, altså han shredder seg gjennom J-popens største... Hits? Ja, han spiller store J-pop-hits som om han var Børge Olsen. Som om han var Børge Olsen fra Bærum. Ja, ja. For en besnærende greier. Vi har hatt den på den platta her gjennom dagen. Det er et sirkus uten like. Ja, ja, ja. Manesjen revner når Marty Friedman spiller opp. Sagmuggen bare flyr. Det er helg, og da må vi ha noe Ås. Ja, det Eirik må vi. Eirik Ås. Sjelden. Vi er i Bergen. Blandet med, ja, vi er denne, i Bergen. Denne uka denne, er vi definitivt i Bergen. Er i Bergen, ja. Det er ikke unnvei oss. Gull og fancy biler. Nokia 3210. Mm. Dette har noe med hester V75 å gjøre. Ja, det har mye med det å gjøre. Han kommer derfra. Ikke sant? Dette er litt mer, hva skal vi si, radiovennlig uttrykk. Og det, altså Bergens rappe som er høy på seg selv, det er jo en sjanger i seg selv. Ja, det kan være fint det, altså. Det kan være godt. Isfar Sabriski? Isfar kan jo spille piano, han har vunnet priser. Ja. Ja, og så har han... Det har vi også. Det har vi også, ja. Kom med den. Han har vunnet priser som solopianist, og her har han med seg en trio, bass og trommer, og påheng. Et strykerensemble. Ikke sant? Ja. Alle låtene er skrevet av han selv, utenom en, men det er skrevet av Tchaikovsky. Ja, han er også kjent. Han er også kjent. Ja. Denne gutten er kjent. Han er 80 år. Han er 80 år. Ja. Leste kjapt før vi begynte her nå, VG's anmeldelse av denne platten her. Kjempegod anmeldelse. Det første ordet som jeg så da var det ordet som jeg forventet å finne i en Tom Jones-anmeldelse. Potent. Potent, ja. Yes. Ja. Han er salopotent, og han er, jeg har hørt intervju med han på en times langt intervju med Tom Jones, for det er lett å høre på, ass. Han er bra på å høre, den stemmen. Og det er Viagra, så han funker. Dette er jo en platte der han tolker musikk som har betydd noe for han i en vanskelig tid, etter hva jeg har skjønt, med mye sykdom og sånne ting. Michael Kiwanuka, Waterboys Også egne låter, mener jeg. Egne låter? Jeg tror den Talking Reality Television Blues er hans egen. Han har begynt å prate også. Ja. Ikke rappe, men prate-synge på en måte, for han har en helt annen stemme. Hva synes du om Windmills of Your Mind-versjonen? Jeg har ikke hørt den. Ah, kjempefin. Så den kan vi aldri, men det hørtes potent ut, dette her. Både coveret og andre. Vakkert cover. Ja. Tom Jones, ass. Tom Jones, ass. Fra Pontypridd, der har jeg vært. Yes. På den lokale puben av Bear Dragon. Da skal vi til ukas utgave av spalten Big Dipper beklager. Ja. Hei, Teddy. Hei, Teddy. I forrige uke så kom vi i skade for å ikke gjøre så mye arbeid i forhånd når vi skulle snakke om nye platta til Hilmar. Og det har å gjøre med at jeg mente å huske at han hadde fortalt meg at han skulle lage en barneplatte. Så synes jeg det var en veldig god idé. Så når den kom, så tenkte jeg at det var den, men det stemmer jo ikke. Det er ikke noe galt det da, for jeg vil jo si at det er jo ikke en barnefientlig platte. Det er jo en sånn platte som du bør utsette ungene dine for å... For dette er gateway drug til Tom Petty, til Kathleen Edwards, til Daniel Romano. For det er det landskapet som Hilmar Mathias er i nå.
Han spiller jo også, han har jo også et annet band som heter Ila Auto, som kjent for mange som et mer bluegrass-dyrkende orkester. Ja. Og, men på denne her platta så det ikke noe banjo å spore overhodet. Det mer varme Fender Rhodes og veldig flott Americana-rock-album. Definitivt, det jo et Americana-rock-album. Men jeg synes det feteste når han gjør de tingene som på en måte ikke lov i bluegrassen, tror jeg da. Når han har noen sånne verselinjer som sånn som ikke jeg skjønner noe av, sånn harmoniske, smerte ting. Dere bør høre starten på den låta som heter Høre på Sonic Youth. For det sånn, jeg blir litt sånn besnæret av hvordan får han til det her? Big Dipper beklager. Big Flott Dipper plate. Beklager, ja. Kul plate. Vi tar oss bedre tid neste gang. Ja, ja. PJ Harvey håper jeg vi slipper å beklage noe ovenfor. Det har vi vel ikke noen grunn til. Hun hylles jevnlig med en relativ innsikt. For dette jo for det første ikke plate som har kommet her nå nettopp. De har vært på markedet i mange år, men ikke på LP. Nei. Uten at man måtte... Jo, ja, ja. Jo da. Altså, men uten at man... Det var Eirik og meg som kjøpte dem. Helt riktig. Sånn var det med det. Du kan disse platene her ja. Hørt i. Den forrige plata, Stories from the City, Stories from the Sea, var jo stor, vakker og en monsterhit, kanskje den bestselgende plata hennes. Og her går hun mye mer smalt i verk. Hun vil spille gitar igjen og vil være offensiv på en helt annen måte. Men svært veldig galt likevel, ass. Velika. Ja, for en og du får som vanlig demoene på en egen platte. Ja, har ikke rukket å høre nå. Men gå på Vega Scene sin kinoside og se filmen som ligger der forresten. Lennon Classic Onoband. Nå skal vi liksom kjapt gjennom ukas reutgivelser her. Den her, det finnes en CD-boks som kjempestor. Da får du vite alt hva John Lennon og Yoko Ono fikk til mellom slaget. Det enormt med materiale de har kommet opp med. Pink Floyd Live at Nebworth 1990. Nick Mason, Dave Gilmore og Rick Wright. Og Guy Pratt, selvfølgelig. Og Candy Dulfer. Tenk på det. Goes without saying. Her spiller de utelukkende hits på en slette i England for en publikumsmasse som må konsentrere seg for å lukke munnen. Ja. For det Pink Floyd 1990. Det svært. Beverly Glenn Copeland... Philadelphia har en rik musikkarv, og Beverly Glenn Copeland er en i dag 80 år gammel artist, som har gitt ut masse bra keyboardmusikk. Veldig, veldig god titel på den plata. Den synes jeg var veldig talende. Den platta og den neste vi skal vise frem har de mest forklarende titlene. Den heter Keyboard Fantasies. Keyboard Fantasies. Ja. Dette veldig vakker, litt sånn meditativ keyboardmusikk med en mest sånn ryggmargsbevegende vokalen jeg har hørt på veldig lang tid. Ja, helt vanvittig nydelig musikk. Det ga meg litt sånn følelsen av å høre liksom Todd Rundgrens Healing for første gang. Veldig sånn vakker liksom oppbyggende stemning i det her. Dette her noe veldig, veldig besnærende greier som jeg skal høre med på. Jeg tenkte litt på Mary Lattimore-plata vi hørte på forrige gang også. Absolutt. Vakkert, vakkert. Mick Fleetwood. Ny forklarende titel. Mick Fleetwood and Friends Celebrate the Music of Peter Green. Ja, det liksom, noe du lurer på? Er det noe du lurer på, så mail oss på audio@bigdipper.no. Ja. Hvem ringer vi liksom? Ja, vi ringer vel David Gilmore da. Han ble jo ferdig med å spille på Nebworth i 1990, så nå må han kunne være med på dette her. Her en større versjon. Den veldig tung. Stor. Her har vi... Green Man Alishi, Fallout Boy, ja. Vi, Fueled by Raymond, har et slags jubileum og reutgir sine mest populære platter. Det Fallout Boys debutskiv, tror jeg, ikke det? Det var unge og ubesudlede. Fallout veldig Boy. Veldig unge. Married to Money. Det litt gøy med faktisk Matadors reissue-program, som de kaller Revisioned, tror jeg. Revisionist History. For det ikke nødvendigvis liksom de mest selgende platene på Matador som får behandling, men det litt de som de synes er dødsbra, og som ikke fikk nok oppmerksomhet. Married to Money, som du nå finner i
det glimrende bandet X-Hex og tidligere fant i Helium har laget en soloplate her. I år 2000. Veldig god plate. Veldig god. Du har sett Peter Gabriel live. Opp til flere ganger, Andreas. Dette fra en tid hvor jeg ikke var på konsertmann, for det var litt tidlig, men det jo første soloplate til Peter Gabriel, det til en billig penge. Ja, første han gjorde etter at han slutta i Genesis. Bob Ezrin produserer, heter det. Og det storslått. Here comes the flood, og. Klassiker. Ja, klassiker. Vi ønsker alle en riktig god helg. Mm. Besøk oss på vår nye nettbutikk, bigdipper.no. Gjør det.